Er det sant? Er det sant? Er dumme dag over? Og jeg er det eneste menneske på jord! Å, herregud. Hvordan kommer jeg ut herfra, da? Nødutganger er der. Og der. Sweet! Eneste menneske på jord! Hallo, sjef. Nei! Nei! Det er ikke over! Kom igjen! Vi er samlet her i kveld til årets større by. Sammen her igjen, min venn, det blir fest på by. Vi har jobbet lenge nå, vi er et herlig lag. Vi gjør det vi kan best, gjennom skolefag. Hysteri! Helvete, ryktene sann. Kjempebølge eller ekko med mitt hjerne av forstand. Men før det skjer er det viktig å leve et jævla liv. Klappe seg, trene mer, eller si hvor gøy du har hiv. Hei. Blir ikke litt mye stress? Slapp av, YOLO, prøv å si litt da. Det viktigste med livet er å være glad. Hysteri med navn, jeg gir jo faen jeg. HHIT, jeg blir så jævlig lei. Så sett deg ned, ta det rolig. Når livet skjeis, når du kommunebolig. Det viktigste med livet er å ha det gøy. Det viktigste med herja er å lage støy. Hysteri er ikke moro, dere har ikke sjans. Jeg sier YOLO. You only live once. Wag! Hysteri hos deg og meg. Og nå vil vi vise deg hysteri. Åh, det må ta slutt hos deg jente og deg jul. Hysteri, vi blir så lei. Og nå vil vi vise deg skriking her og healing der. Hysteri hos deg og meg. Og nå vil vi vise deg hysteri. Åh, det må ta slutt hos deg jente og deg jul. Hysteri, vi blir så lei. Og nå vil vi vise deg skriking her og healing der. Hysteri. Thank you.
Her er NRK Mitt Nytt. I kveld er vi direkte inn fra Øvre Surnadalsnes kommune, hvor vi har med oss selveste lensmann. God dag, lensmann. God dag. Vi er her for å holde en reportasje, fordi vi har hørt at han ikke har meldt om underbemanning, og heller ikke sykefravær i hele 2012. Fantastiske greier. Stemmer det her, lensmann? Ja, det stemmer. Ja, ingen på politistasjonen har meldt om det. Hvor mange er som jobber her forresten? Ja, det er meg. Akkurat, ja. Ja. Hvor mange er som bor i distriktet ditt? Det er meg. Oh, ja. Ja. Du, kjapt spørsmål. Om du er den eneste som bor i distriktet, hvem er det da som står for kriminaliteten? Nei, det er meg. Du vet, det er viktig å skille mellom jobb og privatliv. Ja, ja, det er viktig det. Men om du står for kriminalitet og du er lensmann, da må jo du ha en veldig høy oppklaringsprosent. Ja, den er høy. Den er 32%. Det er ikke enkelt å ta med noe til jævla lur. Du, forresten, når jeg kom inn hit i stad, så jeg at ytterdøra di var knust. Jeg er knust. Ja, hva har skjedd? Det var razzia. Razzia? Ja. Jeg har tipset meg selv om mulig gjenbengsproduksjon. Tipset seg selv, ja. Ja. Jeg skal bare tro jeg var bra før ferden jeg stod på døra mi. Og ropte de, men kom noen ut! En etter en, dere omringet oss! Men jeg stod jo ut om. Og da ble jeg forbannet, og da spente jeg inn døra. Akkurat, ja. Ja. Hva kan jeg lure på? Ja, altså, ja. Nei, nei, nei. Fortell om rassene, du. Ja. Ja, nei, jeg gikk nå inn der, vet du, med å ta en ordentlig rass, ja, sant? Så jeg bekket av sofaen, jeg hivet salongbordet gjennom vinduet, knuste fort av kopper, blandet skittent og rent tøy. Og så gikk jeg ned i kjelleren, og der fant jeg satsen. 40 liter. 40 liter, ja? Ja. Jeg tok 40 liter ifra meg selv. Og da ble jeg forbannet. Ja, det skjønner jeg godt. Så jeg blir faen ikke å tipse flere ganger. Nei. Men jeg ser at du har antydning til noe blåøv der. Hva som har foregått? Skjedde det under rassene, eller? Nei, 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 nei. Julebord. Julebord, ja. Fortell! Ja, vi hadde julebord i forrige uke. Hvem er vi? Det er meg. Akkurat, ja. Ja, det er jo selvfølgelig da som hører bør, så jeg som arrangerer hvert år. Så jeg må jo lage tale, leie lokaler, må skaffe brennvin. I år hadde jeg 40 liter. Så må jeg kjøpe inn mat. I år kjøpte jeg en ribba. Greit. Pinnekjøtt, det er kjempegodt. Og lutfisk. Og lutfisk, det liker jeg ikke engang. Men det må være en ting for enhver smak, det er viktig. Ja, det er viktig det, ja. Og så måtte jeg låse kopirommet i år. Jaså? Hvorfor det? Nei, det foregikk faen meg så mye skjettende ting på kopirommet, tror jeg. Så fy faen. De hadde faen meg sexy på kopirommet. Oi, oi, oi. Ja. Var det noen flere med på julebordet i fjor da? Nei. Akkurat. Men du, det der blå øyet ditt. Ja. Fortell om det. Fortell om det. Ja, så i år har jeg fortalt meg selv. Ingen jobbdiskusjon på julebordet, sant? Nei. Ingen jobbdiskusjon. Men hva skjer? Man drikker seg full, og så blir man ufin. Ufin? Jeg ble ufin, ja. Jeg smekket til meg selv. Akkurat, ja. Og da fikk du blå øyet. Ja, ja, ja. Nei, da ble jeg forbannet, så jeg slo meg selv rett ned og hivet meg ut. Da fikk jeg blå øyet. Akkurat, ja. Ja, så hiver jeg meg selv som hører børe, så måtte jeg hive meg selv inn i politibilen og kjøre meg selv igjen. Ja. Ja. Men dagen er på, da? Ja, fikk jeg bot. Ja, men du kan jo ikke få bot for å slå deg selv ned. Nei, nei. Offentlig urinering. Ja, sånt får du bot av. Jeg måtte si jævlig piss. Ja. Ja. Da fikk jeg bot, selvfølgelig. Men da måtte jeg si til meg selv, nå synes jeg at du er jævlig urettferdig. Du er tross alt en lensmann som holder jævla kuken.
Må ha det. Bare må ha det. Ja, men du får det ikke. Tror du ikke den linja der funker på meg? Det enkle er ofte det beste. Og du er det beste? Ja, dagen er ikke helt den samme uten. Men tror du at du er egentlig? Ikke alle kan kalle seg det samme som meg. Ekspert. Nei, vet du hva? Det er du i hvert fall ikke. Have it your way. Strongest there is. Oh, jaså? Ja. Men det skal godt gjøres å ta bare én. Kjapt, trygt og billig. Bare rull den ut.
sitter og driter, presser og sliter. Dama på Statoil, hun ga meg en stå. Så jeg fyser og promper og griner og runker. Køen der ute, den lurer vel nå. Sitter og driter og presser og sliter. Pissa noen liter, men hva er vel det? Svi litt i øyet. Våt på min trøye. Pissa med boner, dårlig idé. Herregud, jeg har så jævelsk vondt i hodet. Faen. Det her sikkert noe livsfarlig. Jeg bør jo ta meg en tur til legen, da. Eller, jeg kan høre hva Dr. Google har å si først. Helvete, hodet mitt. Vondt i hodet. Vondt i hodet. Vondt i hodet. 800 000 treff, øverst på lista, lommelegen. Det finnes mangt av hodepinner, og det er veldig individuelt. Vil nok anbefalt å ta kontakt med legen, ja. Ja, ja, det høres jo logisk ut det da. Men jeg prøver å søke litt til først. Prøver neste. Neste på lista. Kvinneguiden. Ja, nå skal jeg fortelle deg at forleden dag så var det en mann som var broren til faren til søstra til kusina til sjefen til Jensen som bor på det krysset her. Og han hadde vondt i hugget. Og det han gjorde, det var å ta kaffefiltret på vranga, ta ut kontakta og putte det inn i et nytt støpsel. Og vanligvis så ville det ha fungert. Men han døde. Hæ? Døde han? Av kaffe? Å herregud, det er jo livsfarlig. Han kan jo aldri kaffe igjen. Men vi sjekker neste også da. Prøver neste. Vi prøver neste. Neste på lista. VG. Kreft! Hæ? Har jeg kreft? Å, herregud! Faen, jeg er sikker på det sånne klumpa her i morges. Å, herregud! Jeg må ikke vært der før! Faen, hva skal jeg gjøre nå? Ok. Vi må søke, da. Kul i bryst. Mente du klump i bryst? Ja. Klump i bryst. Klump i bryst. 119 000 treff. Øverst på lista. Lommelegen. Det finnes mangt av klumper i bryst. Fordi det finnes mange individuelle klumper og bryster, vil jeg derfor latt meg undersøke av en profesjonell lege. Ja, det høres jo logisk ut da. Men jeg har bare to bryst og en klump. Det er ikke så jævlig mange. Men
Vi sjekker neste år. Nei. Vi sjekker neste år. Neste på lista. Kvinneguiden. Nå skal jeg fortelle deg. Når jeg var på symøte her om dagen, så talet jeg med Synnøve. Og hun hadde talet med en som syster, at broren, at kusina, at sjefen, at han elskerinna. Han for øvrig transe, gråde, koselig kar. Og han, han hadde talet med en som hadde slik klump i brystet. Og det hun gjorde. Da var å baka brød midt på natta, i mørket. Og vanligvis så ville det ha fungert. Men hun satte da feil brød fast i maskina. Og så døva. Hæ? Døda av brød? Å herregud! Jeg kan jo aldri spise brød igjen. Men vi sjekker neste år da. Neste, VG. Kreft eller flåttbitt? Flåttbitt er veldig farlig. Det du skal gjøre da, det å... Ja, hva skal jeg gjøre? Hæ? Hva skal jeg gjøre? Hallo? Hva skal jeg gjøre? Herregud, jeg dør jo! Hva skal jeg gjøre? Å, helvete! Jeg har mistet internett! Jeg må komme til legen! Karbohydranten, som alle er så redd for. Hei, hei. Altså, jeg egentlig ikke så farlig da. For det jeg det bare en liten energikilde. Vet du hva? Vi karbohydranter, vi blir ofte forvekslet for våre kalori. Men det stemmer jo ikke. For kalori, de ser sånn ut. Og vi karbohydranter, vi ser sånn ut. Vet du hva? Vi må faktisk telle kalorier vi også. Akkurat som dere. Og det har vi jo lært av dere da. Så da gjør vi sånn. En kalori, to kalori, tre kalori, fire kalori, flere kalori, mange kalori. Puff! Og så har du fått BMI. Egentlig så er det litt rart at dere ikke ser forskjell på oss karbohydranter og andre ting. For vi er jo ikke noe like i det hele tatt. Har dere sett fettet, for eksempel? Det ser jo sånn ut. Jo, jeg har fett! Og nå... Nå er jeg protein. De er jo ikke fine, helt tatt. Vet du hva folk sier? Folk sier... Et av fett fordi det er sunt. Et av protein fra det står sterkt. Karbohydranter,
Det skal du ikke ete. Nei, ikke tenk på dem en gang. Ikke se på dem en gang. For da ser jeg det. Puff! Og så har du fått BMI. Men sånn viktige opplysninger som jeg holder på med nå, så bør dere jo vite at det finnes litt flere varianter av karbohydranter nå. For eksempel. Nå er jeg lavkarbo. Og nå er jeg høykarbo. Det finnes flere varianter da. Kan jo vise dem. For eksempel raske karbohydrater. Nå skal jeg være rask. Nå vær rask. Og så trege karbohydrater. Men sånn, vi karbohydrater, det eneste vi vil, det at dere skal ete opp oss. Ja, vi vil jo det. Så jeg kommer til å ligge på gulvet, backstage, etterpå. Da er det bedre å komme og plukke meg opp, altså. Ha det! Tenkte jeg skulle sjekke ut han kjønna. Jeg trodde oppriktig hadde kontroll helt til jeg våkna i feil hus på Dragvoll. I går kveld viste jeg mitt talent. Skulle ikke drikke sånn der henbrent. Jeg trodde virkelig kunne danse. Hva hvis gangen dem uten balanse? I går kveld sa jeg du dritheit. Det er siste gang jeg drikker spritreint. Jeg tror jeg må ha hatt på ølbriller. Stikker til Vibus for å kjøpe angrepiller. Aldri mer, jeg tuller ikke. Slutte å røyke og å drikke. Vil bare stoppe og lære av feila. Så våkne opp om morgenen, har ikke gått i samme fella. I går kveld ble jeg kalt ei røye. Gutten våkna opp med blått øye. Jeg snudde meg fra å vise han fingeren. Da jeg plutselig fant meg i håndjern. Aldri mer, jeg tuller ikke. Slutte å røyke og å drikke. Vil bare stoppe og lære av feila. Så våkna opp om morgenen, har ikke gått i samme fella. Vil gjerne slutte å gå fra bar til bar. Slutt å våkne opp i senga til en fremmed kar. Ta siste shot og vite når jeg har fått nok. Ingen flere filmer der jeg går helt amok. Vite når det er over og på tide å dra. Ikke våkne, merker jeg ikke aner hvor det kom fra. Masse fulle meldinger som ligger og durer. Men jeg er bare ung, som om er det jeg lurer. På'n igjen, jeg tuller ikke. Jeg kommer aldri til å slutte å drikke. Vil ikke stoppe og lære av feil og vitt. Så har jeg gått i samme fella. Ja, kom inn. Prøv.
Prosten ville snakke med meg. Ja. Mens jeg var på reise og bygde borna mine i mitt sogn, overlot jeg ansvaret til deg, ikke sant? Jo. Og det innebar at du, sist søndag, skulle forestå preika, ikke sant? Ja. Nettopp. Dette ting er gått litt skjeis. Det har nemlig kommet meg for øyre at du har opptrådt en smule, ja, hva skal jeg si, påsegla under preika. Stemmer dette? Jeg kan med Gud som mitt vittne si at jeg ikke kjenner til den saken. Nei. Nei. Huksa du hva du skulle holde preik om da? Ja, det var jo påske, og jeg leste fra Matteus evangeliet, slik lydde Herrens ord. Da det begynte å lysne den første dagen, den første uken, kom Maria Magdalena og en andre Maria til å se til graven. Ja. Det var det du skulle snakke om. Yes. Det skjedde ikke. Du ville heller snakke om de tre vise menn som rep på kamelene sine for å besøke Jesus, som nettopp var nyfødt. Og der dukket plutselig Satan selv opp. Og du til og med dramatiserte unnfangelsen til Jesus. Og la meg si noe veldig detaljert. De såkalte påskepreike ble en katastrofe uten like. Vel, det kan vel ha seg slik at noe av det de sier har litt rettferdighet, men ikke så grovt selvfølgelig som de meddeler det, men det har jo skjedd en liten feil, og var det mulighet til å se mellom fingrene på slike ting? Bare en gang, sånn. Jo, det kunne jeg gjort. Ja. Hadde ikke gått på riksdekkende TV? Hæ? Kom nå, kyrkjebarnet mitt. Så går vi til messa.
Hører du på Bibelen, eller? Ja, du vet hvordan det han gjør på radioen hele tiden. Så. Ja, han gjør det, men det går jo å slå radioen, vet du. Hver dag, vet du. Baby, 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 ooh. Jeg kan ikke teksten. Really? Really? Er du fan, eller? Hæ? Nei. Har du sånn kort med sånne biber på navnet på, eller? Du har sånne beliber? Hæ? Nei. Det er mange i din alder, fy faen, altså. Hæ? Jeg elsker Justin Bieber! Jeg kan ikke noe ferdig! Ja, fy faen. Hæ? Greiene her, eller? Varme opp? Ja, kroppen ikke klar for det her på 5 sekunder, liksom. Den får 30 nå. 30? Du, ta den og gi meg 30 sekunder, skal du se hvor moro det er. Det gidder jeg ikke. Nei, men faen, det så jævlig uproff. Hva skal jeg med jævlen her? Nei, fy faen, det tenker jeg ikke. Jeg blir så forbannet lei. Ta! Nei, fy faen.
Ta Bibelen, jævla nå. Nei, fy faen! Jeg blir ikke noe av det scenen mer! Herregud! Nei, det var Beirut, vi må ta 20 minutter pluss. Jeg er svett. Da tar jeg en pil, skostøk, så jeg er på fotene i 20 minutter strømmes etterpå. Jeg må ta målet, det er dritfett, helvete. Årets trend har endelig nådd Trondheim. Protein King. Frokost, lunsj, middag. I stedet for trening. Nattmat. Når som helst på døgnet. Når det passer deg. Ta en Protein King, så svelger ikke fett til deg. 40 spennende menyer med 400 forskjellige smaker. Så kom inn, bli veid og fettskanna. Så finner vi den beste shaken som passer perfekt for nettopp deg. Protein King setter muskelen i sving. Akkurat nå har vi åpningskampanje på McMuscle. 100 kroner for stor meny med treningsøkt inkludert. Stikk innom. Vi ses. Protein King setter muskelen i sving. My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to. Kampanjetilbud, ja. McMuscle. Ja, McMuscle, ja. Ja. Er du vegg analysert? Ja, her. Og fettscan. Ja, ja der, kjempegreier. Ja. Yes. Ja, nå skal jeg lage en fin mikstur til deg. Yes. Smak vil du ha? Banan, tror jeg. Banan? Yes. Ja. Ok. 100 kroner. Ja, men skulle det ikke være med en sånn treningsøkt? Jo, treningsøkt, ja. Ja, det kampanje, ja. Stemmer ja. Det. Bli med fram hit. Yes. Da det heavy. Ok. Svikk litt i knæene nå. Kom igjen. Sånn, ja. Og så begynner du å shake litt med høyre hånda. Bra. Sånn, ja. Varmer vi opp muskulaturen av. Ja. Ok. Jobbe. Venstre arm. Øke tempo. Sånn, ja. Ja. Bra jobba. Ok. Begge hender i front. Begge hender i front. Jobbe på. Shake. Ja! Kom igjen, du er i mål! Ja! Vær så god. Jo, takk. We'll be right back.
Da må vi nesten ønske selskapet velkommen. Ja. Trond Kristoffersen. Han sitter her. Leif Oppstad. Han sitter her. Morten Kringstad. Han sitter her. Og Arve Pettersen. Her. Ja. Men du, Ole. Ja? Jeg egentlig ikke sånn veldig sulten, jeg. Så jeg tror vi går rett på noen runder med drikke. Ok. Ja. Hva skal det være i glaset da? Jeg tror vi begynner med tequila shots. Tequila, ja. Ja. Godt valg, frøken. Skål da, herr Kristoffersen. Nei, altså. Nei da, altså. Har du hørt om hodama på isen da? Nei, det var feil, det var feil. Hodama med veska som sklei på isen. Og en lite væskebalanse. Nei da, altså. Herr Oppstad? Nei, nå har jeg nettopp funnet ut hvorfor jeg skriver så stygt. Jeg jo høyrehendt. Herr Kringstad? Jeg skulle gjerne hatt noen tusjer da. Men det får vel greie seg med kniv og gaffel. Og herr Pettersen. Halla, snuppa! Vi går på runde nummer to. Ja, så? Ja, og nå tror jeg vi tar sambuca. Sambuca, ja. Godt valg igjen, frøken. Herr Kristoffersen? Nei da, altså. Og lite glass. Herr Oppstad?
De kaller ikke meg halv sunnmøring for ingenting. Skål deg, herr Kringstad. Godt. Åh, herr Pettersen. Nei, faen, snuppa. Du og jeg skal ta oss en runde bortom her. Ja, da, Arve. Ja, da. Men du, Ole? Ja? Da tror jeg vi går på siste runde for kvelden. Supert. Og nå... Nå tar vi whisky. Whisky, ja? Ja. Skal det være is i whiskyen? Unnskyld, Ole? Altså, skal det være is i whiskyen? Så varm at du kunne fått det her under i T-kontoen min. Neida. T-kontoen, Trond? Jo da. Såpass. Kvarleis. Kvifor. Fuck it. We're living next door to crisis. Crisis. Who the fuck is crisis? Sangfull Leif. Ja, Morten. Ja. Skål da. Jeg hadde hatt en tusj nå. Da hadde den stappet langt opp i... Morten! Svært så vel gær du ble! Ja, det var voldsomt det. Nei. Arve. Skål. Ja. Ja. Softis. Sotporn. Shabalaisens. Nei, faen, snuppa. Nå kommer jeg og tar deg. Nei. Arve, gutten min. Så lett får du meg ikke, altså. Nei. Ole? Ja? Ja. Da tror jeg vi faktisk tar kvelden. Hva? Det er litt sent, og vi alle har jo fått en del å drikke. Ja. Ja. Skal jeg følge dem opp, frøken? Ja, gjerne det, Ole.
Samme som I fjor, frøken. Nei, Ole. I år skal alle få. Og vi befinner oss på høgskolen på Malt. For det nemlig vårt eksamenstid, og kampen om grupperommene I gang. Her venter tusenvis til elever på å få seg grupperom. Og vi skal nå snakke med noen til kamperne. Morgen, hvorfor kamper de henne på høgskolen? Nei, det jo kjent at I eksamensperioden så det stort trøkk på grupperommene. Og man så sykt tidlig for å få plass. Så vi bestemte oss for å kampe her en stund vi. Ja, og hva situasjonen I køen nå? Nei, nå situasjonen veldig bra. Etter å ha ventet I cirka en måned, så jeg endelig først I køen. En måned, ja? Hvorfor så lenge? Nei, jeg hadde jo plass en dag da jeg kom hit da. Men så gikk jeg ut, og da hamnet jeg bakst I køen. Og det tar cirka en måned. Ja, men ikke litt drastisk da, å vente en måned bare for et grupperom? Nei, nei, ikke det helt tatt. Det jo et mål med det hele, og det helt klart verdt det. Og måle et grupperom? Ja. Ja, men får du gjort noen leks da, mens du setter den og venter? Nei, nei, herregud. Man må jo ha et grupperom. Ja. Jeg ser nå at de har fått det bra fint her da, I campen. Ja, det har jo blitt et eget fellesskap her I campen. Det mange mennesker I samme situasjon. Du, Yngvild, har du noen kaffe klart, eller? Ja, ja, vær så god. Bare ta. Åh, takk. Det liksom et eget miljø her. Ja, Yngvild, du sier at det danner seg et eget miljø her I campen. Hva du mener om det, du? Ja, nei, det vil jeg absolutt si meg enig I. Vi har blitt et lite, men velfungerende samfunn. Det tok bare et par dager, så hadde vi en døgnåpen kiosk som står på siden her. Og første søndagen så hadde vi kirke med egen press, som nå I normal drift. Ja, og forrige uke så var det jo to bryllup og en begravelse. Begravels? Ja, ja. Og så har vi eget køpoliti. Og kødomstol, som holder orden på køkulturen. Og de kan flytte deg bakover I køen, eller vise deg vekk fra målt. Og så har vi en liten gjeng som arrangerer konserter. Startet en tirsdag med at det var noen som fikk DDE til å komme og spille. Ja, neste uke så kommer jo David Guetta. Ja. Og så har vi opprettet et eget asylmottak. Det Det viser seg at det en del BI-studenter og økonomistudenter på NU. Som også har lyst på grupperom på Tø. Og ja, det kom jo... Vi tenkte at det var greit. Så vi behandler jo søknaden deres. Og synes at det ålreit, men kommer noen negative ting ved det også. Blant annet så har brunkrem-mafian herjet en del det siste. Og selv om alle vet at det B-guttene, så har rett og slett ikke køpolitiet nok ressurser altså, til å sende dem vekk. Og det jo litt synd. Ja, men ettersom du har køpolitiet, så kan du ikke... Jeg skal ta meg litt mer og sove. Så. Ja, han nevner at jeg har køpolitiet, og så kan ikke stole på en annen I køa. Nei, nei, altså, hvis ikke du passer på plassen... Da det to rom ledig! Tilbake til studio. Musikk
Ja. Da møtet satt. Velkommen hit til navneavstemningskomitémøte, hvor vi skal stemme over og bestemme et nytt navn til Tø i forbindelse med den nye statusen som Handelshøgskole. Mitt navn da dekan, og jeg skal være ordstyrer. Først opprop. Vaskedame. Her. Kantinedame. Ja, her. Vaktmester. Her. Flotte greier. Ok. Da gjør vi det slik at vi først kjører en runde der vi presenterer navneforslaget, og deretter så stemmer vi. Flott. Da begynner vi med vaskedame. Jeg har fått inn et par forslag, da. Jaha. Det H-I-T. Tø. Tø, ja. Ja, ja. Det står da for Handelshøyskolen i Trondheim. Tø. Tø. Ja. Flere forslag. Ja, jeg har et forslag til, da. Ja. Tønna. Tønna. Ja, det står da for Trondheims økonomiske høyskole. Norges nasjonale akademi. Akademi, ja. Ja, ja, ja. Kantinedame, har du noen forslag? Ja, jeg har to forslag. Ja. Første er NMN, HH, Tø. Tø, ja? Ja. Står for? Det står for Nordisk Midtnorsk Handelshøyskole. Tø. Tø. Du har et forslag til? Ja. N-N-H-H. T-H-H. Tø. Tø. Kjempe greier, altså. Det står for? Det står for Norges nyeste handelshøyskole. Trondheim handelshøyskole. Tø. Tø. Ja, det liker vi. Vaktmester. Ja. T-U-H-H. H-H-H-tø. Tø. Kjempegjøret. Hva det står for? Trønder økologisk hovedkvarter for helse, handel, horer og handball. Tø. Tø. Ja. Tø. Ikke verst, altså. Du har et forslag til, eller? Ja. Tø, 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 tø. Se deg litt til. Tø, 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 tø. Tø, tø, tø? Yes. Er det to tøer? Ja. Dæven! Ja, hva det står for? Nei, bare høre så jævlig kult ut, da. Ja. Jo, ja, det har du jo rett i. Ja. Det høres veldig bra ut. Ja, men det... Kjempebra jobba, allihop. Ja, da har vi fått inn fem brukbare forslag, og et kjempebra et på slutten her. Da tror jeg vi kjører en stemmerunde, og så gjør vi det sånn at hvis navnet får flertall i stemme, så går det videre til neste runde, og sånn holder vi på til vi har bestemt inn navn. Ok, første forslag. Hvem er for? Å, forslaget mitt. Ja. Hvem er imot? Andre forslag for? Mot. Tredje forslag for? Mot. Fjerde forslag for? Mot. Femte forslag for? Mot. Siste forslag. Tø, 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 tø. For? To, ja. To for. Ja. Mot. Mot, ja. En mot bare. Pan! Status. Du, du, du. Ingen flertallig stemme på noen navn. Ok. Da er vi nødt til å tenke oss litt om her, folkens. Ok? Det er lov å stemme på andre sitt forslag også. Ok, vi kjører en runde til. Første forslag. Hvem er for? Mot. Oi.
andre forslag for? Mot. Yes. Tredje forslag for? Mot. Kjempebra! Ok, det går ikke så veldig fort her da. Jeg tror vi gjør det sånn at fra nå av så det ikke lov å stemme blankt, så får vi litt fortgang I saken. Fjerde forslag, hvem vi får? Ja, stemmer det. Ikke lov å stemme blankt. Fire for. Mot. Ja. Femte forslag for. Kjempebra. Mot. Ja. Ok, ja. Da har vi bare siste forslag igjen. Tø. Hvem for? Ja! Ja, men da det bestemt da. Da blir skolens nye navn. Tø. Si det I kor. Tø. Velkommen til kveldens episode av Hver gang vi møtes. I kveld har vi samlet fire fantastiske forelesere ved Tø. Det ikke bare forelesere, de også habile skribenter. I kveld skal de tolke hver sin bok. Gi dem en varm applaus. Morten Kringstad. Arve Pettersen. Trond Kristoffersen. Og Leif Opstad. Da hopper vi bare rett I det. Først ut Morten Kringstad. Hei. Jeg heter Morten. Og jeg skal presentere bokas oppstad. Som heter Mikro... Nei, Makro. Til det har jeg tatt med meg fingerdukkene mine. Som om mor har tatt med seg til meg. Okay. Først ut Ekornes. Nummer to Stressless. Og nummer tre Jan Varø. Hei, hei, Jan Varø. Ok, da begynner vi. Jan Varø. Han snekrer stoler stressløs. Jan Varø får betalt I timen. Det Jan Varøs timelønn. Stressless,
Det blir som varer i arbeid. Som er brutto nasjonalprodukt til Ekornes. Fantastisk! Fantastisk! Pass på fingerdukken! Pass på fingerdukken! Hei! Jeg da Leif Opstad. Jeg skal da presentere boka hans Trond Kristoffersen. Det blomande fjellet. Ok. Ok. Punkt 1. Fjellet. F for fjellet. Punkt 2. Fauna. F for fauna. F-A. Fauna. Ok. Punkt 3. Blomar. Blomar. Ok. Stryk punkt 2. Stryk punkt 2. Starta. Starta med punkt 3. Punkt 3. Blomar. Ok. Blomane. De veks på fjellet. Gret deg når vi plukker deg, Trond? Ok. Blomene på fjellet, de veks. Nett så økonomien. Og så visner de. Nett så økonomien. Og da taper jeg penger på obligasjoner. Ok. Grantre derimot. Punkt 4. Grantre. G for grantre. GR. Grantre. Det tåler all slags vær. Visner aldri. Nett så Ekornes. Ok. Ferdig. Ja, jeg skulle nå ta en arve. Da. Har dere hørt om han ene markedsføringskaren da han snakket med andre markedsføringskaren da? Da han så på TV? Det er ikke reklamepause snart. Neida, jo da. Neida, jo da. Neida, jo da. Neida, jeg er ferdig. Neida. God kveld, mitt herskap. Jeg skulle bruke tida på å snakke om fotballaget til en kringla. Jeg kaller Morten i Kringla. Men siden Trond Kristoffersen ikke tok med seg det essensielle i boka mi, skal jeg blande inn litt fra det også. Så det jeg skal gjøre, det blir å ta en SWOT-analyse av Molde FK. Styrke. Ole Gunnar Solskjær. Svakhet. Kjell Inge Røkke. Mulighet. Ole Gunnar Solskjær. Og trussel. Manchester United. Så vakkert! Så vakkert! Så. Så.
Det tok sin tid å finne en do. E6 lang, men det går likere nå. Presser ut litt, og så skriver et dikt. Så det pølse med ketchup og slikt. Fra Drammen til Namsos, det tar jo en stund. På grensa til Sør-Trøndelag så tok jeg en blund. Men tiden kort, så sier jeg stopp. Siste bæsjen i skålen har gått. Så til neste som driter og leser mine strofer. Tiden vennlig, så gjør som filosofer. Tenk over hva som viktig i livet. Og så press til du kjenner hårene rive. Men vi har jo det minste noen fans, da. Jo, nå blir vi aldri kvitt det der satans tøbbi-stempelet, da. Nei, jeg skjønner ikke hvorfor. I følge management skulle være døra til Hollywood. Men du fikk jo karriere innen filmbransjen. Pornobransjen. Med et eldre publikum. Og det faktisk de du kan tjene spenn på. Ja, men altså, hva hjelper det da? Pengene forsvann jo med en gang. Hva? Jo, jeg måtte jo stå sånn her, sånn. Så, pengene. Jeg fikk jo så vondt i nakken, så pengene forsvann jo fysioterapi. Herregud, slutt med den suttringen din, da. Du fikk jo i hvert fall sjansen i filmbransjen. Jeg? Jeg skulle bli med Black Swan, ja. Og så kommer Natalie Portman. Bitch. Ja, og det nærmeste jeg kom filmbransjen. Det var på vei til syden, det. Da TV-systemet sviktet. Tror du ikke de spør en snill, søt teletubby om hun kan stå i midtgang og vise film? Ser jeg ut som en kinotubby? Det eneste publikum jeg fikk var skrikende unger som skrek «Om igjen! Om igjen!» Fy faen! Nei, tror dere ikke støvsugeren Nuno har sugt i seg for mye kaker igjen? Det er så typisk
kan! Han suger jo alt han kommer over. Jeg glemmer aldri den gangen han ga meg en blowjob. Mens dere var ute og jagde kaniner. Oh. Ja, han kan sin sak. Gyllene tider, altså. Han er forresten i pornobransjen han nå. Åh! Det gikk bra, da. Jeg skjønner liksom ikke. Hvorfor blir vi aldri kvitt dette pubbestempelet? Nei, jeg kan ikke skjønne hvorfor. Halla. Hei. Du, jeg tenkte så heldig i går, da. Nei, var du det? Ja, ja. Fikk fullt på tenna, vet du. Ja, gratulerer. Fikk på tenna, da. Ja, ja. Det var fin år, skjønner du. Var det? Ja, ja. Husker hun som stod på bordet og danset? Nei, det var ganske mange på bordet på tenna etter hvert i går. Ja, men hun var tidlig ute. Og så hadde han noen svære... Gutta, skal du få en brud, eller? Nei. Hæ? Det går fint, altså. Det er sånn sitt-tilbud, 15 kroner av frokost med smør og egg og... Hæ? Nei, vi har spist frokost. Har du spist, dere? Bra, gutta. Flotte. Ja, hvordan var det? Nei, du vet, stod jo på bordet og danset, og så holdt jeg på å falle ned. Så jeg tok deg imot. Ble det litt dansing, da. Ble litt roting. Så skulle jeg plutselig ha meg inn på doen, da. Og da ble jeg med, jeg. Og hun, vet du, rett ned på knærne. Da måtte jeg bare kneppe opp og lempe gutta, ut... Gutta, skal du ha pølse, eller? Nei, det er bare fint. For å fylle vann. Det er sånn sitt-tilbud, 10 kroner, sånn pølselumpe. Ja, nei, ellers takk, altså. Skal få med soft. Nei, takk. Det går fint. Nei? Det går fint, det. Ja, ja bra, gutta. Ja, vet du det, ja. Hva skjedde videre? Nei, jeg tok han med hjem da, vet du. Ja. Ja, ja. Tenkte jeg skulle gjengjelle tjenesten. Så jeg la på ryggen på senga, og gikk ned og spredde beina, og begynte å liksom... Gutta! Skal du ræke, eller? Nei, det går fint. Altså rækesmørbrød, ja. Nei, det går fint. Du skal få med kaffe, og... Nei, det... 39 kroner. Og tomatsup. Nei. Nei, takk. Det er jo greit, det. Ja. Ja. Nei, så... For å gjøre en lang historie kort, da, så fikk jeg purt i går. Ja, det er flotte greier. Ja, det var fine år, sånn. Det var det, ja? Ja, tror jeg. Ja, det er bra. Hei! Tror det. Takk for i går. Var det det greiene der? Ja, det var kanskje det. Kanskje ikke så mye om henne, men hun var ikke akkurat noen fruktfat. Nei, men hun var grådig snill, da. Det var. Snill, ja. Ja, det var han, Karin, også. Han, Karin.
var alltid så blond og fin. Nå må jeg gå på Aspirin og kom tilbake om Karin. Ungdommen, de vil ikke ha maten min. Du sa jeg var både stram og fin. Jeg savner deg, han Karin. Du bakom disken og laga kaffen din. Solen blir den samme uten deg, han Karin. Du er passa sammen som hand i hand. Og da følte jeg meg som supermann. Og kom tilbake, han Karin. Og kom tilbake, han Karin. Æreboksen, ny epoke er på vei. Navnet vårt må byttes ut, så Tø kan profilere seg. Samme hva det blir for oss, så lenge vi er her. Er ikke navnet som gjør at skolen er oss kjær. Vi vil at Tø kan vokse kjempestort, men ikke miste det vi har. Vår miljø er særegent, og staden her er jovial. Så når navnet er fastsatt og debatten er lagt død, vil vi alltid ha minnet om Tø. Selv om navnet det må endre seg, for det skille vei, vil vi alltid være stolt av deg. Tenker at ditt navn vil bli godt mottatt. Hysteri seg nå, ikke tenke på, for vi har jo blitt en handelshøyskole. La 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 la.
virkelig gratulere dere med en fantastisk gjennomført revy, og spesielt du, Kim, som har satt i spissen med dette her. Og på vegne av hele studentforeningen vil jeg også gratulere alle som har vært med på dette, både bandene, skuespillerne og de som har vært med og jobbet på dette. En applaus for dem! Og ikke minst Joakim, som har vært sjef for alt dette. Du har gjort en fantastisk jobb!